kunne du godt gjøre. Ja, litt. Den spørte du da. Ja. Ja, for jeg jobbet med data, så da fikk jeg lov til å jobbe med data i mye tørre. Da satt jeg ned på midt i Oslo senteret. Belanja akhir bulan. Cewek cantik belanja.
makan mie goreng pedas sama nasi goreng telur. Yummy, yummy, yummy.